Vi må videre. Vi kan ikke være her. Hvis du drar videre allerede, vi har akkurat kommet. Vi har faen madrassa på deres skit i tre dager. Kan vi ikke bare dra videre allerede? Han vet hvor vi er. Han vet det. Jeg tror ikke jeg driter i om han vet hvor vi er. Vi tar han her bare en person. Han har madrassa på alt det drit i tre dager. Kan vi ikke bare dra videre med en gang? Du vet ikke hvem som er etter oss. Hvem? Keiko, vi må sove i samme seng. Det er jo også. Det er mye tryggere. Someone who's Christ-like, the precise knight to smash you with a white pipe, left you bleeding into the ocean under the night's light. Oh, you hype, right? Well, meet the soul benders, cop that, or get shot at like goaltenders.